Jeg heter Monica Tovsen, og jeg er diplomat. Jeg er nestleder på den norske ambassaden her i Riyadh. Jeg har jobbet her i ett år. Jeg har gledet meg veldig lenge til å komme på denne festivalen, til å se så mange kameler og få prøve å ri. Og jeg har også sett på skjønnhetskonkurransen til kamelen, og det var helt fantastisk. Det var veldig morsomt å ri på kamelen også, innmari skummelt når den reiser seg opp og når den skal ned igjen. Men det var en fin følelse, og de er veldig vakre og veldig morsomme ansikter på. Jeg ser jo alle er jo litt forskjellige. Så det har vært en helt utrolig fin dag. Tusen takk for at jeg fikk være med på dette.